Hei og velkommen til Line snakker med Nils Ingar Odne. Han akkurat så hyggelig som det jeg tipper at dere tror. Han en stand-up-komiker og skuespiller. Han begynte da med stand-up I 2003 og har da vunnet komiprisen I 2011. Han har hatt tre soloshows. Det første heter En time ofag med Nilsi, det andre heter Ego. Og så skal han ut nå til høsten med et show som heter Da var det oss. Han vel også kjent for å være I overkant glad I å gå på ski. Har hatt noen prosjekter rundt det. Jeg mener jeg har sett han I noen løpe... det reklame da for hukka eller noe sånt? Altså, dette må dere ikke sitere meg på, for jeg litt usikker. Men han I overkant glad I å trene, det kan man vel si. Jeg har alltid likt han veldig, veldig godt. Han jo knakende kjekk, og han like hyggelig som han både inne og utenpå, på en måte, hvis det lov å si. Så det var usett vanlig hyggelig å få snakke med han. Så jeg koste meg stort med det, og jeg håper dere også synes at dette ok. Ok, vi på YouTube, hvis dere ikke allerede der nå. Ok, dette også min samtale med Nils Ingar Odne. Velkommen til Takk. Meg. Fy søren, så hyggelig. Ja, drithyggelig. Ja, skikkelig. Det kjempehyggelig å være her. Ja. Jeg har hatt en drøm om å få lov til å komme hit. Jeg blir så glad når du sier det. Jeg hørte på episoden med Odda. Ja. Han sa at han hadde spurt om å komme hit. Ja. Så tenkte jeg, du så frimodig du, ja. Odd Magnus Villand, at du spør om det? Ja. Det tør ikke jeg. Nei. Men jeg tenkte da, hvis det går for lang tid, så skal jeg spørre. Men greia jo at jeg synes jo det jeg synes det helt vanskelig å spørre folk, for jeg blir litt sånn, gidder de det da, å bruke tiden på, for jeg synes det ganske raust da. Å bruke et par timer av sitt liv på å bare prate med meg uten å få noen penger for det altså, ja. Men grunnen til at jeg turte å ta kontakt med deg var fordi du liket episoden med Ingar eller noe sånt ja, det riktig. Og da tenkte jeg, oi da har han kanskje hørt på kanskje, ja, ja. Kanskje det greit at jeg spør da Jeg hørte hele den med Ingar Nettopp ja. Ingar fin ass Ja, han var fin ass ja, Han var kjempefint jeg har jo selvfølgelig sett han masse på skjerm Ja. Og beundrer det han gjør der Og så har jeg hørt flere snakket I bransjen om at han så fin ja. Og så hørte jeg episoden så tenkte jeg, han, det stemmer han fin ordentlig fin Veldig Og så det så deilig altså, han tør å være så åpen ja, ja. Jeg var liksom, shit, nå han liksom helt Jeg så han faktisk I Mamma Mia om dagen Ja, nettopp mm. Den har ikke jeg sett Nei. Hvordan var det? Jeg koste meg med det ja. Og så det liksom det jo ikke hans musikal liksom. Nei. Det jo andre der som disse kvinnerollene som har store kvinneroller ja. Men så han har noen sånne hvor han liksom får sånn boltreplass og spillerom ja. Og da storkoste jeg meg ja. Ja, men han jo altså jeg var jo med I Boing Boing sammen med han liksom ja. Han jo ekstremt altså han altså jeg har sagt det før, jeg bare synes han alltid klarer å tilføre noe liksom han ja, finner ja, ja, ja. Et eller annet han klarer å dytte inn I ja, ja, ja. Den minste lille rollen han har så klarer han liksom å ja. Og det synes jeg ganske vanskelig ja. Altså det har snakket med flere om det der å tørre å ta valg som gjør at du ikke bare gjør det opplagte men at du finner på noe annet enn ja. Det de andre gjør eller noe. Oi, oi, oi. Og det krever litt mot Ja, det krever mot, ass. Ja, for jeg tør ikke helt det. Jeg tenker, åja, hun den funksjonen, ja, da spiller jeg vel det som de forventer. Altså, å tørre bare skvise det ut av et eller annet. Ja. Ja, det jeg skulle ønske jeg var flinkere til det. Og dette jo noe av grunnen til at jeg synes at det så interessant å høre på denne podcasten. Mm. For å høre at dere også sliter med sånne ting. Ja. For jeg har en liksom... En tanke om det at eller jeg tror jo at selvfølgelig, at dere som proffe skuespillere ordentlige skuespillere, som jeg kan godt kalle det ordentlige skuespillere har liksom full koll på alt hele tiden og dere har selvfølgelig mer koll enn oss som bare prøver oss på det greiene men jeg har jo også opplevd at dere også har lyst til noen ganger å, ja, eller at det sånne små kvaler dere må over da ja.
Men de nok større de gangene jeg har prøvd på det, men ja. Ja, for, altså hvordan for du har jo testet deg ut som skuespiller også, du? Har det? Ja, hvordan var det? Nei, det jo jeg synes jo det dritgøy. Ja. Først, før jeg begynte med stand-up la meg si det først da. Så jobbet jeg et år som amatørskuespiller var det da. Men det var et rusforebyggende prosjekt. Jeg spilte en teaterforestilling på ungdomsskoler og videregående skoler rundt omkring i hele Norge. Men jeg spilte 145 forestillinger. Så da får du jo litt erfaring. Ja. Det var omtrent akkurat da jeg begynte med stand-up. Og allerede da synes jeg jo det var veldig spennende, liksom. Ja. Og på en måte spille den rollen. Og, ja. Ja. Og så har jeg fått et par andre muligheter nå i de siste årene, da. Ja. Som har vært kjempespennende. Ja. Skikkelig, liksom. Fordi det jo noe annet enn det vi driver med. Ja. Og de to siste nå har jo vært litt sånn større roller. Jeg har gjort noen sånne småtter i følge, men de har vært sånn type, liksom. Vi trenger en lærer, vi trenger en, kan du komme inn, liksom, en dag eller to? Ja. Men så har du et teaterstykke og en tv-serie, da, som var litt mer. Så da, ja, da fikk jeg utfordret meg, altså. Fy søren. Ja. Men det lurer jeg på, fordi det som så deilig med å ha litt utdanning da, i bånd, er at vi har et slags... altså et system på hvordan man skal tilnærme seg en rolle da, ja, ja, ja. Som jo hjelper, for da blir det sånn, ok, hvordan setter man i gang med dette arbeidet liksom, hvor jeg opplever at det ekstremt nyttig og liksom ok, vi samler informasjon fra manus først, finner ut av hva alle sier om karakteren, altså dette opplagt da på en måte, men, og så det sånn, ok, hva handler denne scenen om, hvilket mål, hva målet mitt i denne scenen, hva karakteren, altså man har en slags sånn analyseoppskrift som bare gjør at hver gang du begynner på et nytt prosjekt, så det som litt lettere og hvis du følger den oppskriften litt, så det så det intuisjon og masse annet som kommer etter hvert, men at man har et utgangspunkt, ja. Som det gjør jo, altså jeg tenker at det gjør den prosessen litt lettere da, ja. Enn hvis man ikke har liksom lært den metoden, eller altså... Ja, det tenker jeg definitivt jeg også. Ja, for hvordan skal man liksom, hvor skal man begynne hvis man ikke, ikke vet, altså hvis man bare har en tekst og ikke leter etter, altså, fordi det, jeg vet at liksom, det er definitivt det jeg har hatt mest glede av fra teaterhøyskolen, for det veldig mye sånn, altså det å leve seg inn i ting og det å få til og timing og altså alt det der, altså du har jo det, ikke sant? Så det er noe man som kanskje altså bare noen har da, men det å bare vite hvordan man skal tenke for å liksom sortere tanker. Ja. Og du, altså, du aner ikke hvor mye jeg tenkte på dette liksom før den rollen på Oslo Nye da, ja. som var på en måte den første. Ja. Ja, to til nå. Men da nei, da det, jeg spilte jo forrige stand-up-show mitt på Sentralteatret. Den ligger under Oslo Nye. Ja. Og så spurte han Kim Bjørke, som teatersjef den gangen, spurte han så jo den forestillingen sånn, og så spurte han liksom, hvis du dukker opp en rolle en gang, kunne du vært interessert i det liksom? Ja. Bare sånn, bare for å få en pekepinn på det. Så sa jeg, ja, det er jeg interessert i. Ja. Tenkte ikke noe mer på det. Og så gikk det, jeg husker ikke hvor lang tid, men kanskje det tror jeg gikk 2 år liksom. Ja. Og så ringte han og bare, husker du at jeg spurte ham hva kunne være interessert i en rolle en gang? Ja, jeg husker det. Ja, nå har jeg rollen. Ja, ok. Ja. og den tilbyr du meg da, eller? Ja. Men fortell hvordan det skjedde. Eller, da tenkte jeg bare, ja, det var veldig enkelt den gangen å si ja liksom, til at ja, det kan vi snakke om, liksom. Ja, ja, det er jo kjempehyggelig. Ja, være på ja da, liksom. Det, mens nå var det veldig konkret, da. Men jeg følte at jeg kan jo ikke si nei nå. For jeg var veldig trigget og hadde veldig lyst. Ja. Så jeg svarte ja på det. Eller var vi, ja... Jeg husker ikke hvordan han var, men det var vel ganske fort at jeg svarte ja, tror jeg. Ja. Men det jeg husker veldig godt, det var den dagen, det var første leseprøve på teateret, og jeg satt meg på trikken, for da husker jeg tenkte til meg selv, for meg selv der, at hvorfor i alle dager takket du ikke bare nei?
okay. Det hadde jo vært så mye lettere Å bare sagt nei Og bare fortsatt med det du driver med I stedet for å måtte ta denne trikken ned til byen Og gå jo på det teatret Hvor du ikke aner hva som møter deg Ja Men da har du ikke noe, har ikke noe Kunne du ikke snu da nei. Så da måtte jeg jo inn der Og det var altså Da var jeg ganske nervøs ass, og var liksom Jeg tenkte mye på liksom Ja jeg hadde aldri jobbet på teater Jeg visste jo ikke jeg hadde fått manus, jeg var inne med å hente manus på forhånd Jeg hadde fått beskjed om at jeg kunne Så da var jeg inne med å hente Men jeg visste jo ikke hvor mye kan de av manus Når de møter det Nei, du visste ikke, ingenting nei. Så jeg var ok, må jeg kunne hele Eller var liksom ja. Det tror jeg faktisk jeg spurte noen om Så da sa jeg, nei, det ikke alle som kan det Så jeg tror ikke du trenger å kunne det på rams liksom. Nei, jeg tror ikke det Ja, det kunne jeg jo ikke, så det var bra da Ja, ja. Og det kunne heldigvis ikke de andre heller Nei, de kan ikke Nei, man holder i det manus en stund Ja, da. Ja da. Og det skjønte jeg jo da i løpet av den prosessen At det kan jo være litt lurt også da. Ja. Fordi at du må på en måte lære det mens du prøver å feile litt Ja, og mye lettere å huske teksten når du har, vet hvor du står og går Og fester på ting og sånt ja. Ikke sant, ikke sant og det er jo heller ikke så lett kanskje eller det noen ting som noen tekst som litt annerledes Det man gjør det på gulvet liksom feelingen, dette var jo komedie Så det liksom feelingen på replikken og sånne ting ja. Ja. Nei, så da var jeg ganske spent på hva som møtte meg Og følte at jeg gikk inn der med Eller følte, jeg gikk jo inn der med Proffe, skolerte skuespillere Som tenkte, ok, disse vet akkurat hva de gjør Og så kommer jeg liksom Og følte jo også litt på Har jeg ikke tørt å si til dem Men jeg følte jo litt på Eller lurte veldig på Hva de tenkte om å ha med meg Ja Fordi at Der kommer han liksom. Skal selge billetter Ja, for han har vært på TV liksom ja. Derfor har han fått den rollen Sikkert derfor jeg har fått den rollen Så det vet jeg ikke Men Så da Ok, da må vi ha med han Det tenkte jeg jo at Kanskje at de tenkte Det kan de tenkte om Men det gikk veldig bra ja. I hvert fall etter hvert ja. Ja. Oi, ja. Var det ikke helt greit i starten? Jo, det var sikkert greit i starten ja. Men da var det jo litt sånn å bli kjent Men etter at man ble kjent Så var det jo bare en fantastisk gjeng Ja, for du opplevde at det var bra kolleger liksom eller? Det var dritbra kolleger ja, nettopp, ja. Altså de Der har man jo hørt rykter om at skuespillere kan være litt sånn Vanskelig og sånn Noen, de jeg har jobbet med har vært så bra ja. Superbra folk ja. Og etter hvert der så tok De bare inkluderte meg Veldig, og spesielt Ingvild da, Som spilte veldig mye med ja. Hun har jeg mye takke for At det ble så bra eller ble så bra Det får jo andre opp Men at det ble at vi kom i mål Men hjalp de deg liksom? Eller altså? Ja, de hjalp meg og liksom, Man pratet sammen og følte seg litt sånn Tryggere etter hvert ja. Hjalp jo mye etter hvert og så Kim Haugen også som liksom, ja. Ja. Hvem var som hadde regi? Var det... Du, det var en danske okay. Som heter Ville eller sånt, ja. Dansk teaterregissør Ja Han er usikker på om han likte meg så godt Og det kan jeg jo skjønne For han hadde sikkert ikke noe forhold til meg nei, For han var dansk, ikke sant? Ja. Så han tenkte sikkert Hva gjør denne veldig uerfarne skuespilleren oppe i dette ansamlet? Hvorfor er han? Hvorfor er han her? For alle de andre vet helt åpenbart hva de driver med Og så er det en til her Som har blitt bedt om å være med på dette det tror jeg han tenkte når han gikk på hotellrommet på kvelden liksom. Hvorfor har jeg fått med han? Ja Og det gøy Så han herset med meg på et par øvinger altså, Han gjorde det? Litt, ja, fikk meg virkelig ja. Men altså, fordi jeg kjenner jo en den I hvert fall i gamle dager så synes jeg noen ganger De kunne være ganske kjipe de instruktørene vi hadde Eller altså, de kunne velge å hakke på en eller noe som jeg jo Jeg har aldri skjønt hvorfor altså, var det så ubehagelig liksom? Eller var det bare litt presset han deg sånn at du ble bedre? Eller at du ble bare mer usikker? Ja, presset meg liksom? på å bli bedre Og var på en øving der, jeg husker Da presset han meg liksom på å
Han gjorde også forresten noen øvelser med alle som alle syntes var liksom det rart. Vi skulle danse til noen musikk og bare føle og kjenne og sånn. Ja. Og det var litt deilig å kjenne at de også var liksom, kikket litt på hverandre da, de andre skuespillerne. Sånne ting hater vi jo egentlig, tror jeg. Ja. Ja. Det virker ikke sånn, liksom. Nei. Det store koset seg da. Nei, Nei for det synes jeg litt sånn interessant. Det tror jeg liksom, stort sett alle de jeg kjenner som altså mine kolleger vi er veldig... altså man tror kanskje at vi er sånn svevende mennesker som driver og føler på ting. Det ikke så veldig sånn, ass. Min erfaring at man sånn dønn konkrete folk, egentlig. Det liksom, ok, hva målet ditt her? Og gjør du sånn, så går jeg dit, og så går det. Altså, det veldig sånn, ja, ja, ja. Sånn type arbeid, liksom. Ja, det veldig mye sånn type arbeid. Ja, det ikke så mye sånn... Det ikke sånn, å, jeg... Rollen min, og jeg føler at... Og vi svever rundt og danser til musikk. Vi gjør jo ikke sånt. Nei. Nei, det lite av det, men jeg tror folk tror at vi Jeg merker, jeg møter noen ganger sånne teaterkonsumenter, så det gjelder de som liksom går og... Spesielt kanskje litt eldre damer da, ja. Som går og ser på mye teater. Ja, ja. De har en sånn formening om... Altså, når de snakker med meg, så snakker de med meg som om jeg... Som om jeg også en sånn bokklubbdame, liksom. Ja, skjønner akkurat hva du mener. Ja. Og snakker om moralen i stykket. Husker du en som kom bort og var sånn, Gud, det var så interessant med utviklingen på utringningen på kjolene deres. Fordi, altså, hvordan de symboliserer, og jeg bare, what the fuck er det du snakker om, liksom? Ja. Det ingen som har tenkt på det, jeg bare, det tilfeldigvis så det sånn, så, jeg vet ikke, hun har sett et eller annet som ja. Ingen av oss har tenkt på. Nei. Altså, fordi de lager så mye inn. Ja. Vi tror at vi er så dype eller noe altså, nei, vi er ikke det Som regel ikke liksom Vi er ganske sånn håndverkere på en måte Ja, ikke sant? Ja. Ja, for det er jo Ja, det er jo som Det kan jeg kjenne meg også med stand-up ja. De tror at man er liksom en sånn De kan spørre og sånn ja, Har dere manus egentlig? Bare sånn, om vi har manus Altså Jeg skriver på et show i 2 år før jeg setter opp, liksom. Altså, det er ned til hver minste setning, da. Det er jo ikke sånn at vi går på der og bare begynner å prate, liksom. Improvisere alt. Faen, nå dukker det opp en vits her. Time og kvarter. Full call på det. Ja, ja. Nei, det er litt... Ja, jeg opplever det. Det litt en underlig opplegg. Men dere satt opp når... Altså, komedie... det her har jeg snakket om i podden før, for jeg synes jo... Jeg har jo så respekt for og ærbødighet for folk som driver med humor altså, Fordi jeg synes ikke jeg får det til selv Og jeg har prøvd hardt, veldig hardt Men jeg har liksom ikke klart å knekke koden Når dere satt opp spanske flue, var det liksom veldig fokus på Det pause må være sånn og timingen sånn og, Altså var det sånn flisespikkeri eller? Nei, jeg opplevde ikke at det var det vi jobbet mest med Nei Nei, jeg tror nok at vi når du sier det nå Så er det jeg husker at vi jobbet mest med Er jo alt det tekniske ja. Lære, hvor passer det at vi går Til hvilken tid Og hvem man kommer inn Og lære seg dette spillet da. Og selvfølgelig også litt med Litt med den komiske timingen etter hvert Som jo var veldig spennende for meg Å gjøre det I par da, eller med flere da. Ja. For jeg er vant til å stå der alene og styre timingen selv på en måte, ikke sant? Ja. Og det er jo litt annerledes. Ja. Men det... man lærte jo mye der når man fikk publikum da. Jeg hadde en sånn redningsbøye hele den perioden. Som jeg klamret meg fast til Når jeg følte at det gikk dårlig Så var det en del ganger Og følte at det, liksom, hva er det vi lager Og får jeg til dette Og det er jo det jeg snakket med en god kompis Og kollega om det At når det kommer publikum Så skjer det jo et eller annet med oss Scenekomikere som er så vant til Å ha publikum Fordi jeg lager mine egne show Så øver jeg med publikum Jeg er jo egentlig ikke vant Jeg øver jo litt uten tørrtrene hjemme og sånn Men jeg tester jo alltid alle tekstene hele tiden, ikke sant? Ja. Så jeg går jo ikke 6 uker på en scene og øver din, sånn som man gjør her. Nei. Så det var liksom min redningsbøye at ok, den dagen når vi begynner med prøveforestillinger, så kommer det til å skje noe med deg. Meg da. Ja, nettopp. Fordi jeg kommer til å kunne spille
mm. til publikum. Jeg hadde jo slitet med, kaller det ikke å spille med vegg, det ikke? Jo, fjerde vegg, ja. Ja, ikke sant? Ja, ja. Det hadde, da hadde jeg slitet ordentlig, men ja. Det var noe helt annet. Og det, I all beskjedenhet må jeg vel si at det stemte litt, grann, da. At jeg følte i hvert fall selv at det ble mye, mye bedre ja. Når jeg fikk publikum der. Ja. Og liksom kunne... Bara det slängande blicket och dra de med liksom och sånting. Det har jag ja, ja. Det syns jag var väldigt gøy då. Ja. Men då fick jag alltså någon överraskelser I manus, hvor jag trodde att en replik var liksom den är morsom. Mm. Och jag trodde liksom att det var liksom huvudpunchline och sån. Jag husker speciellt jag och Kim hade en sån växling där som är väldigt gøy all då. Och då var det jo et par repliker där jag som var mycket morsommere än jag hade trodd på förhand som ja. Selvfølgelig väldigt gøy. Ja. Och då börjar man ju leka med det. Så det är då det är gøy när man liksom kommer till att göra. Ja, för jag har inte knuckit den koden där jag tror jag för det där att liksom klara och lytte så gott till publikum då. Alltså de är din vän liksom som du ja. Klarar på en eller annan måte att spille på och där kom den och nu ler de och nu väntar jag till den lägger sig där för då måste jag ha den nästa där. Ja. Alltså då finna det samspillet där. Ja. Det är ju en kunst då. Och det måste jag bara säga si det älskar. Annette. Ja, det är något av det liksom allra göjaste med att göra stand up ja. Och då också I den föreställningen liksom. Ja. Det att kunna liksom det och då det var en ny erfaring för mig, men det att liksom lära då att okej okay, och också inte på ingen måte bara på mina vitser, ikke sant, men på okej okay, Kim får där. Ja. Då måste jag vänta, då håller jag igen och så lär jag de skönna den. Før jeg kommer nesten ja, det kan jeg storkose meg med Det mener jeg liksom Det mener jeg virkelig stand-up og show på sitt beste Det på en måte min ultimate sånn, kall det mestringsfølelse ja. Det når du får det rommet Klarer å etablere den følelsen da. Og det ikke alltid at det så lett For det forskjellige rom Og det mye som kan skje liksom mm. Men når du får den der at du føler at du bare kan styre publikum liksom mm. Og da det gøy å holde på oss. Ja, for jeg hadde premiere I går, for jeg satte på Norsk Skuespillerinstitutt. Ja. Et stykke av Jesper Halle, og da, første gang vi hadde publikum, var kanskje fra, liksom, det var ikke, vi har hatt liksom to forestillinger med publikum før I går da. Ja. Da var det plutselig veldig mye latter. Ja. Og det jo et stykke som handler om selvmord, så det egentlig ganske tung tematikk. Ja. Men det veldig mye morsomme replikker og mye morsomme karakterer. Ja. Men vi har jo, altså, NSK driver med method acting, så de har jo gått inn I det med dypt alvor, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Og plutselig da, når man får lattere... Altså det som jeg erfarte da en gang til, altså jeg ble veldig klar over igjen, den der, de av de skuespillerne jeg hadde som klarte å sette karakteren veldig tidlig, altså som klarte på en eller annen måte å få med seg publikum helt på de første replikkene sine, mm. sånn at de forsto hvem den karakteren var, ja. De hadde publikum I sin hule hånd ut gjennom hele forestillingen. Ja. De som var litt utydelige, som ikke de klarte helt å få tak I, ja. de fikk liksom aldri helt publikum med seg da. Nei. Det jævlig interessant, ass. Ja. For du må bare få dem med en gang, du må gjøre et eller annet ja. Som gjør at der har jeg dem liksom ja. For da blir de faen meg med på alt du sier ja. Super Og det er jo ja, og det jo akkurat det som så gøy å kjenne, ikke sant? Mm. Jeg husker det noen ganger når jeg lekte meg jeg gjør jo litt, selv om jeg ikke har gjort mye teater Så jeg jo glad I stand-upen min Og går litt inn I karakterer Og så har jeg gjort noe parodi og sånn, som også på en måte litt sånn karakterbasert. Da. Ja. Og jeg husker første gang jeg gjorde det på et show, var liksom, hvor jeg har bare fokus på tekst, ikke sant? Ja. Sånn, her liksom fra start av I karrieren, liksom, vitsene der og der og der. Ja. Men så merket jeg på en karakter som jeg spilte på et show I 2010, at jeg gikk inn I karakteren, og så plutselig merket jeg at nå ler de... Når jeg ikke sier noe Nå må de skjønte etter hvert at nå må de faktisk le av karakteren Og det var så gøy å oppleve det At det liksom, nå det liksom, nå det noe mer enn den teksten da. Ja. Det ga litt mer smak Ja, det, ja, nettopp Ja, det ikke det liksom Chandler I Friends sa liksom Altså, hans reaksjoner ja. Jo alltid det som gøy liksom ja. Den litt forsinka, eller hvordan man spett, eller hva faen han driver med Og der liksom. Det jo mange som helt, som mester, ikke sant I norsk revytradisjon, ikke minst da ja. Som helt sånn fantastiske medskuespillere ja. Og har nesten litt sånn dead face, men likevel bare hysterisk morsom Ja, fy fader, det så fett ja. Hva det talentet der for noe? Ja, det kan jeg si
Det noen som bare har funny bones da. Jeg vet ikke hva det Nei. Annet enn at jeg kan se for meg at det handler vel litt om noe musikalitet og rytmefølelse som gjør at du skjønner timingen. Ja, ja, ja. Og du kan lese et rom eller et eller annet. Ja. Og stemninger og nei, jeg vet da søren hva. Noen bare har det. Ja, noen bare har det. Jeg tror ikke man kan få det hvis man ikke man kan sikkert bli flinkere på det hvis man. Ja da. Men ja. Men det som også interessant det der det som jeg synes vanskelig da, hvis jeg skal spille i en komedie når jeg skal lage en karakter så jo jeg hvordan skal jeg forklare det her da opptatt av å ikke se karakteren utenifra selv om jeg vet at det en humoristisk karakter så prøver jeg å oppriktig være og liksom finne grunner for at hun gjør alt det hun sier og gjør på en sånn skuespiller oppriktig måte da. Mm. Og at humoren ligger i ikke det at jeg prøver å være morsom, men fordi situasjonen og teksten morsom altså, hvis du skjønner men ofte det jeg opplever da når publikum begynner å le at da begynner jeg også å se meg utenifra og så blir karakteren kanskje litt sånn hul, skjønner du hva jeg mener? Ja. For det var det jeg var redd for med de på NSKI sånn, for de så de veldig, det blir veldig morsomt når de oppriktig i kjempetrøbbel liksom. Ja. Med han fyren som aldri får gjort en dritt og bare, ah faen også, jeg skal begynne på yogakurs liksom. Hvis han sier det helt ærlig oppriktig så det kjempegøy men hvis han begynner å spille, ah faen også, jeg skal begynne å spille da det ikke gøy lenger, ikke sant? Nei. Den klare den balansen av at du ikke ser deg selv utenifra som en sånn tulle. Altså, ja, jeg er helt enig. Det er vanskelig. Det er vanskelig å forklare, og det er veldig sånn, jeg skjønte veldig godt hva du mente mens du snakket nå, liksom. Ja. For det noe med å være, jeg spiller jo noen ganger veldig sånn absurde ting, som er veldig sånn tull, da. Og de gangene man liksom blir sånn for tullete, liksom. Ja. Og det nok litt at du da liksom ser deg selv utenfor at du prøver å være liksom veldig morsom i den karakteren liksom. Mm. Det fungerer mye bedre når du på en måte bare rar og dum, at karakteren bare rar og dum. Ja. At du bare inni karakteren liksom. I siste showen mitt så spiller jeg en robotstøvsuger, og det ikke så veldig konkret på en måte. Og der er det, nå skal det sies at det kommer også litt han skal ikke skylde på publikum, men det kommer litt an på publikum hvor bra det funker. For eksempel så er det viktig at det nok damer i salen, fordi at dere har jo mye mer fantasi enn menn. Men det en annen debatt, men sånn er det bare. Men da er det jo, når det skal være han, så er det noen ganger det bare fungerer veldig mye bedre enn andre ganger. Og det kan nok ha litt med at liksom jeg da jeg mer inne i det, liksom. Ja. Jeg tror nok det. Ja. Ja, for jeg tror jeg gjorde alt feil når jeg gjorde Boeing Boeing. For jeg tenkte sånn, åja, det er farse, ja, da skal jeg vel å løpe. Altså, jeg tror jeg bare spilte et eller annet nek, på en måte. Ja. Og lagde noen greier, og prøvde meg på sånn, hvis jeg sier den replikken sånn, så kanskje det gøy. Altså, sånn utenpå fjas, tror jeg. Ja, det tror jeg også, jeg hadde spanske flue, at jeg hadde akkurat den følelsen der noen ganger. Ja. At det her, tror jeg, det her skal være veldig gøy, liksom. Ja. Og så var det liksom, som jeg sa i stedet noen andre ganger, som var liksom, nei, det var gøyere. Ja. Som bare ble gøy, liksom. Ja. Men jeg opplever sånn som Kevin Vågenes, da, som er helt rå på å parodiere, opplever at han på en eller annen i merkelig måte klarer å være inne i de jævlig rare figurerne han lager. Ja, ja, ja. Jeg synes han gjør det, ass. Ja. Med en indelighet, liksom. Ja. Som gjør det gøy, da. Ja. Jeg tror kanskje det er trikset. Ja, det har vi løst det, da bare gjør vi det sånn. Da er det bare å gå ut og gjøre det, liksom. Ja, sånn som Hege Skøyen og sånn, hun er også veldig, altså hun er veldig skuespiller i altså jeg så jo masse av de gamle greiene om igjen når jeg skulle snakke med henne. Ja. Hvor jeg ser at hun liksom, hun lever seg, hun lever helt i det, liksom. Ja, ja, ja. Selv om hun er dum som er brød og bitten, eller hva faen, så er det ikke noe sånn utenpå, det er crazy sånn også, men det er jo bare, hun er i trøbbel, liksom, på ordentlig, på en måte. Som gjør at det blir veldig gøy, da. Ja, det jeg har gjort, hadde jo mange år hvor jeg gjorde Jens Stoltenberg, da han var statsminister og sånn. Ja. Som egentlig den parodien, eller en av de få parodiene jeg egentlig har gjort sånn ordentlig. Ja. Og der også kan jeg kjenne meg igjen i det. De gangene jeg liksom bare klarer å gå inn i å være han, på en måte. Ja. Da blir det mye gøyere, da. Enn når jeg liksom er stand-up-komikeren som skal harselere med han. Ja. Hvis du skjønner. Ja.
Det mye gøyere ja. Når han kommer og fumler litt selv liksom. Ja. Jeg husker jeg fikk parodiert en person en gang for lenge, lenge, lenge siden Jeg husker at jeg, mens jeg gjorde det så følte jeg meg helt som henne Ja Jeg bare følte det henne Nå mm. Jeg henne Ikke sant? Ja, nå Og det den følelsen du må få Fordi det er da det virkelig fungerer Ja altså, Når man føler at man den personen da. Ja Så bra, da har vi løst den ja. Der det, der det Noe enklere sagt enn gjort da, men, Det litt Hvertfall når det hvis det er altså jeg skal gjøre Eller jeg skal egentlig gjøre en sånn self-tape nå Med en sånn karakter som sånn Helt crazy og jeg vet ikke hvordan jeg skal Det nesten så jeg ikke har lyst til å gjøre den self-tapen For jeg vet ikke hvordan jeg skal Få denne teksten til å bli naturlig på noe vis Nei. For det en karakter som så gæren ja. At jeg vet ikke hvordan jeg skal Den psykologien som finnes der Den passer ikke inn her I det hele tatt Gæren på morsom måte eller? Altså, hun så slem og så rar Og har en voldsom utvikling i løpet av veldig kort tid Og blir helt klin gæren liksom så På en urimelig, på en sånn voldsom måte Ja jeg grunnen til at jeg kvimer Jeg vet ikke hva jeg skal Jeg tror kanskje jeg bare skal drite i å lage den Jeg orker ikke, jeg vet ikke hva jeg skal få det til Nei, ja, nå kan du kjenne hvordan jeg har det jeg har, ja. Noen ber meg spille skuespill Det sånn, dette her vet jeg ikke hva jeg skal gjøre med altså, Akkurat sånn er det Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det Nei, jeg vet ikke Nei, så vi får se om jeg leverer den inn eller nei Jeg synes det vanskelig men, Jeg synes du skal levere den inn Jeg burde det, jeg burde det Jeg må skjerpe meg Jeg må gjøre det Kan jo være en jobb liksom Ja, kan jo det Kan jo være Men jeg har lyst til å snakke med deg om Hvordan du lager show Ja hvordan du, Her ditt tredje One man show Ja, det det egentlig Det det altså Det klart det første var Når var det? Det var liksom da, Det var 2007 da Jeg holdt på liksom i to år eller noe Ja Så det var jo Oi, det var tøft og så tidlig Veldig tøft så tidlig Og det solgte jo ikke all verdens med billetter Og det var vel ingen, hverken jeg eller noen andre som hadde ambisjoner om Det var mer sånn læringsprosess Det var jo å lage sin egen skole liksom ja. Mm. Ja Så tenkte jeg bare, jeg setter opp et show Bare ja. For å liksom, ja For å ha gjort det Er ikke det kult da? Eller altså, lærte synes, du ikke jeg, mye Nå tenker jeg at det dritkult For nå tenker jeg at det var kjempetidlig Det tenkte jeg ikke da Da hadde jeg bare liksom Da hadde jeg jo enormt med ung pågangsmot Ikke sant? Ja Og bare dundret på Produserte selv Og kjørte på da Ja Og det var masse læring i det Ikke sant? Ja Så jeg jo superglad for at jeg gjorde det Men hadde du regissør og, Eller bare altså... Nei Jeg hadde ikke, det Noen minne som Jeg hadde faktisk et par dansenummer Så hadde jeg som var inne og hjelpe meg med det Det var veldig kort det var jo bare tøyset dansen En sang der Men ja For det skulle jeg også gjøre da Det er rapp og sånn Det er litt flaut da Men det var rikelig av der Var du ung nok til å rappe kanskje da? Ja, det var, eller, ja. Ja, det var veldig Det passet det da Det skulle jeg gjøre da ja. Ja. Nei, og så har jeg jo satt opp to etter det ja. Mm. Ja. Ego, det forrige Som da gikk på Sentralteater Oslo og Norges turné ja. 2015-16 Også det jeg har nå ja. Mm. Men spørsmålet om hvordan jeg Ja, hvordan er det du altså bare får ta meg gjennom prosessen For det Nei, det jo Jeg begynner i utgangspunktet bare å skrive tekster Ja, ja. Og det noe jeg prøver å gjøre hele tiden Men der ikke jeg så flink som mange av mine kollegaer Jeg mye flinkere til å bare holde en tekst hver gang ja. Mens jeg har mer i hvert fall etter at jeg har produsert Eller skrevet de to showa der Vært med sånn, skrive det showa og gjøre det ja. Og så venter jeg Og så begynner jeg å skrive på et nytt show ja, Men det er egentlig det handler om begynne, Bare begynne å skrive tekst Komme ja. I gang med tekst ja. Og komme i gang og teste det på klubber Små klubber Og se hva som funker og ikke funker Og så får man opp en liten base ja. Prøv å få den liksom Stor, for det for meg så nytter For jeg kan føle at nå for eksempel Når jeg begynner å tenke noe på at jeg skal skrive et nytt show ja. Så virker det litt sånn Uangripelig svært da mm. Liksom en time og 15 minutter Da tenker jeg sånn det Ja, nå har jeg klart det jo sist, men det kan umulig gå en gang til ja. Så da det fint å bare komme en gang og få litt med halvtime For da tenker du at nå har jeg en halvtime ja. Nå er jeg jo ikke enda litt over dobbelt det, så er jeg der liksom ja.
Så det på en måte først, og så det jo fint med noe tematikk da. Jeg blir kanskje litt mer og mer motivert etter hvert som jeg blir litt eldre og ha litt mer tematikk da. Det jo et veldig kjent, hva skal vi si, kall det syndrom. At etter hvert så blir man jo mer opptatt av å mene noe eller at det et eller annet. Man har lyst til å si noe. Man har lyst til å formidle noe. Ja. Nei, når jeg reiste rundt sant, i starten her, så hadde jeg bare mest ut å reise rundt og være morsom. Og så var det drikert at folk lo av meg. Bare, fy faen, jeg er 25 og lever av dette. Det helt rått. Ja. Mens nå har man jo ikke den driven. Nå har man jo lyst til å liksom formidle noe og sånne ting. Da. Ja. Ja. Så den røde tråden og litt sånn, den kommer jo kanskje litt sånn mer etter hvert. Da. Ja. Ja. Men må du da velge bort noen tekst som ikke stemmer inn i helheten? Og, absolutt. Altså sånne type ting? Ja. Jeg har en tekst med dette showet som ble vraket til det forrige fordi at den passet ikke inn. Den var bare helt malplassert i det forrige showet. Nettopp. Men nå passer den inn da. Ja. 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 Så det, og jeg vraket også, ja det var ikke så mye, men jeg kastet i hvert fall en idé nå som jeg tenker at den er livlaget. Så den ligger i en mappe. Ja, som kan brukes, den kan brukes senere. Ja. Ja. Er det ikke litt vanskelig å ikke stjæle? Neida. jo, det kan du si. Hvis du hører noe gøy. Da kan jeg da innrømme, da, la meg være dønn ærlig og åpen, ja. At jeg har prøvd å stjæle en gang. Oh, ja, ok. Ja, det gikk skikkelig dårlig. Ja. Fordi det var jo virkelig ikke min tekst. Så jeg hadde den en stund, og så måtte jeg bare kaste den. Men fordi den ikke funket for deg? Eller? Ja, og jeg prøvde til og med å gjøre noe om til min ting. Jeg synes det er flaut å innrømme, for man, det er jo virkelig no-go liksom. Ja, ja. Men det har blitt med den ene gangen. Ja. Og jeg kommer ikke til å gjøre det igjen, for det var bare helt malplassert. Jeg så den teksten på en liten klubb i utkanten av New York. Og så tenkte jeg med en gang jeg så den, tenkte jeg pokker det der var en ekstremt god idé. Ja. Så ja, egentlig så rappet jeg vel kanskje bare ideen, men ja, men det, jeg fikk det ikke til å funke. Jeg også rappet en gang. Ja. Når jeg var med på Handelsgymrevyen, ja. Så var det en sånn tekst som hadde vært med i en revy som søsteren, på jobben til søsteren min, en sånn sangtekst. Og så kopierte jeg den, og så lot jeg sånn om det jeg hadde skrevet den. Fikk du masse ros og sånn? Ja, du ble med i revy. Ja! Det har jeg aldri sagt til noen før. Det er det første gang jeg gjør. Helt nydelig. Det er nydelig. Den teksten jeg har skrevet, ja, ja. Ja, ja, ja. Men det, også, det var så skamfullt også. Altså, jeg synes det var ubehagelig. Ja, ja, ja. For jeg er jo ikke en som ljuger. Altså, jeg pleier jo ikke å... Altså, jeg er ikke noe glad i å ljuge. Nei. Jeg synes jeg... Men, og jeg skjønner ikke helt at jeg gjorde det heller. Jeg klarer jo ikke å ljuge. Det har faktisk laget en stand-up-tekst på. Og det er sant. Så det kan nok fort hende at være grunnen til at det ikke funket. At det var... Ja. Dette her, at jeg bare kjente at liksom, det er ikke mitt. Nei. Nei, for det er noe med, altså det må jo være, den der tryggheten i at alt det du sier er født, alle kommer fra deg liksom, ja, ja, ja. Det må være superdeilig. Ja, og det, sånn må det være. Det er jo mange komikere det er noen komikere, spesielt før så var det sånn på, når man satt opp disse revyene, da må du slutte litt med egentlig. Men før så gikk jo de på Dizzy og Chat Noir og revyen, ikke sant? Ja. Før min tid var det masse av det selvfølgelig. Ja. Men også for noen år siden så drev man jo med det. Og da er det jo sånn at folk leverer inn nummer, ikke sant? Det her er et nummer, spill et nummer. Mm. Mens stand-up fungerer ikke. Det fungerer ikke på den måten. Det må komme fra oss liksom. Ja. Og så kan jeg ha, men jeg har jo tekstfatter og regissør nå på dette showet, siste to månedene. Jobber vi ganske intenst sammen. Og det er kjempenyttig. Men da kommer jo han tekstforfatteren og regissøren med vitser på mine tekster. Altså grunnlaget, alt er mine tanker. Ja. Ikke sant? Ja. Mens de bare dytter inn liksom vitser inn i mitt materiale. Ja. Da fungerer det. Ja. Ja, for vi får vente. Altså, jeg så showet til Henrik Mestad. Eller det er jo ikke show, det var en forestilling. Ja, ja, ja. Men jeg trodde det var hans historie. Fordi, fordi det har blitt sånn at man forventer at når noen reiser seg opp alene og gjør et eller annet, selv om det er en forestilling, så tenker jeg at det handler om... Så når han begynte å snakke om moren som drakk så mye, og så tenkte jeg, nei, stakkars Henrik Mestad. Jeg visste ikke at han hadde en sånn barndom. Så etter hvert skjønte jeg, nei, her er et stykke. Ja, ikke sant. Så jeg følte meg nesten litt sånn snytt, for jeg bare, han ljuger. Ja, ja. Han ljuger jo. Ja.
Men det är ju det det skuespillet gör. Ja, det är helt tullet att jag tänker så för som var du. Som var du alltid för man satt ju upp liksom föreställningar. Det här är ju en monologföreställning typ. Ja, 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 ja. Och det är ju normalt att göra. Men nu har Sven Nordin har gjort detta med Inte sant det är samma grej. Men det är väldigt rart att plötsligt hodet mitt är inställt på att de berättar mig väl sanningen där uppifrån. För det har blivit lite sån då, säkert. Ja, ja, ja. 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 Det är man har väntat sig till det. Mm. Och med många stämmer det ju då. Alla komiker så stämmer det ju stort sett då. Ja, det har ju och så har det liksom en egen värdi eller alltså det jag syns det då eller jag liker väldigt gott det eller den äktheten ja. Liksom. Ja, ja, ja. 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 Ja, det är ju ja, det och det gör det ju mycket det gör det ju bättre, ikring sant? För att det kommer ordentligt inifrån och bägge regissörerna jag har haft, Åsleik Engmark på det förra showet och Thomas Gjertsen nå, har ju jobba massa med det alltså eller har liksom har pirka bort I mig och liksom prövat att få bort det där lilla skallet då för man man har ju lite av det eller man säger jag har I alla fall lite av det ja. Många har säkert det ja. Hvor man liksom man lager något gøy men så är det likväl något där man inte tar bort det då ja. Så man liksom öppnar på liksom jo du må brette ut absolut allt då. Ja. Du må tørre liksom både være sårbar og tørre å være liksom komisk og rar da. Ja. For man har jo lyst til å fremstå som oppegående. Ja. Ikke sant? Man har jo ikke bare lyst til å fremstå helt ubrukelig. Nei. Mens innimellom så må man det da. Så det, og det gjør jeg jo I denne forestillingen noen ganger liksom, så det jo Ja, så blir man jo på det, og det blir jo gøy av det. Ja. Det blir nært da, ekte. Men dette jo akkurat det samme som vi jobber med. Mm. Det jo det. Det jo, det jo det. Altså, det finnes jo de skuespillerne som aldri åpner helt opp, liksom. Ja. Som alltid har en slags kontroll på alt det de gjør, og så, som ofte også gjør altså, forestilling etter forestilling liksom det samme. Ja. Fordi når de, den måten å si det på funker, så jeg bare gjør det akkurat det samme hver kveld. Ja. Og det funker helt fint det, på ja. Sitt vis. Ja. Men så har du de som på en eller annen måte prøver å lete mer da. Ja, ja, ja. Og finne ut av noe mer sammen med motspillet kanskje. Ja, altså, ja. Hva skjer I dag? Altså, la oss se hva som skjer mellom oss på ja. Scenen I dag. Kanskje det noe annet enn deres. Altså, hvis jeg sier det på en annen måte, så svarer du på en annen måte, så skjer det noe annet her. Ja. Det, altså, jeg trives jo best med det da. Ja, for da det gøy hver kveld. Da det liksom, da må du være våken hver kveld og være ja, til stede. Og, der har jo jeg mye å... Eller der har jeg jo måtte, skjønt etter hvert, da, blant annet jeg har hørt på de gjestene dine her, at dere jobber mye mer på den måten. Og der, og spesielt da, foran kamera da, så har nok jeg liksom de få gangene jeg har vært borte I det som tenkt at jeg har gjort det på en måte og så har jeg tenkt at nei, det følte jeg var bra så da gjør jeg det sånn og så har jeg skjønt etter hvert at det ikke sånn dere jobber man bare prøver å gjøre forskjellig hver gang ja. Og så blir noe av det bra da, og riktig ja. Ja, det sånn, altså, jeg tenker sånn, hvis den var bra og nå har de jo filmet den ja. Da trenger jeg ikke gjøre det en gang til nei, Da har de nei. Den da gjør jeg noe, Så kan de velge Kan de velge det liksom ja. Ja. Ja, for det er ja, den der evinnelige tanken jeg har I hodet den aldri gjort det før selv om det tagning nummer 5 det helt første gang ja. Aner ikke hva som kommer til å skje nå aner ikke hva han kommer til å si aner ikke noen ting jeg helt bakpå liksom ja. Og klarer å prøve da å få seg selv til å tenke oi, just, hva faen skjedde her altså at man ja. Den er litt sånn tricky men, og det ikke alltid man får det til men, nei. Det liksom det man prøver jo det da Ja, det og jeg synes jo det har vært veldig gøy å høre også at andre, eller at dere også, som skuespillere, liksom leter etter sånne ting. Og det var også veldig befriende I den prosessen med Spanske Flu der. For som jeg sa I sted, ikke sant, jeg kom og tenkte at de har full koll på det de gjør. Men så midt inne I øvingsprosessen så hadde vi noe sånn ganske, skal ikke si heftig, det var... Var god stemning, vi hadde noen ordentlige diskusjoner jeg satt med og lyttet til dem hvordan dette skulle være hva vi egentlig lagde og sånne ting og da skjønte jeg liksom at okay, de også leter her liksom, ikke sant? Etter å helt finne ut av det og det var liksom det husker jeg, da husker jeg dro hjem fra øvingen og var liksom, ok, betrygget på at okay, de ikke liksom
de ikke helt sikre på hva som I enden her de heller. Nei. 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 Og det jo godt å vite. Og det tenker jeg at man skal liksom, jeg føler jeg som jeg litt flinkere til det da. Og det går jo på liksom, vi jo litt sarte sjeler, vi som holder på I denne bransjen, ikke sant? Vi jo det. Ja, vi jo det. Vi har jo noen folk både her og her som plapper ut. Ja. Masse stygge ting. Masse stygge ting, hele tiden. Ja. Og det synes jeg så, det deilig å høre at mange andre også har det sånn, fordi da må man bli flinkere til å tenke det at, ok, det lov å famle seg litt rand fram, og ja. Bare stup ut I det, I stedet for å høre på han, liksom. Ja. Ja. Ja, fordi jeg ja, nei, det er jeg blir så glad I kolleger og sånn, ja. For jeg synes vi alle sammen, altså de beste skuespillerne, altså sånn, jeg møtte sånne ordentlige som jeg beundrer, de innrømmer gjerne at hver nye sånn, oi, nytt manus, ja. Ja, like livredde hver gang de skal begynne I gang med noe nytt. Hvordan I all helvete skal jeg gjøre dette her da? Ikke sant? Ok, da begynner vi å lese. Ja. og så det helt oversiktlig og veldig vanskelig. Altså, og så må man bare prøve å finne ut av. Så det veldig, jeg tror det veldig mange som du sier også, da, at man tror at liksom, ja. Vi et eller annet, noen maskiner, og vi kan et eller annet. Ja, ja, ja. Altså, vi føler jo ofte at ikke vi hva vi driver med. Vet du, faen jeg, vi prøver å finne ut av det. ja, ja, ja. Det litt sånn, altså. Ja, ja, ja. Og sånn det jo også med stand-up og sånn også, ikke sant? At man liksom, man prøver jo bare å gjøre det helt perfekt hver kveld, og så det ikke alltid at det blir sånn, men de gangene man liksom leker litt og sånn, så blir det jo, kan det jo bli veldig bra, da. Ja. Og det er veldig gøy. Jeg har noen ganger hatt pause I forestillingen, og andre ganger tatt opp tekster som jeg har, plutselig har brukt liksom en tekst fra forrige showet mitt, Ja. En gang, og så merker man at liksom, nå gjorde jeg det litt annerledes, og så tenker jeg sånn, var ikke dette mye bedre? Og så var det liksom, så kan du ikke liksom, ikke gjøre det akkurat som om du prøver å leke deg litt inni testen. Ja, for hvordan det når du spiller ikke? Nå skal jo du på lang turné til høsten, sant? Ja, ja. For du hadde premieren, var den I Tønsberg? Eller? Ja, var I Tønsberg I fjor sommer. Mm. Nettopp. Ja. Og da skal du spille. Altså, ja. Hvordan... Hvordan angriper du hver kveld på en måte? Eller altså... Nei, altså... jeg jo alltid spent før jeg begynner. Jeg lurer på hvordan dette går, og neste gang kommer det til å være, veldig lenge siden sist, så kommer det til å være veldig spent. Liksom. Da jeg alltid spent på om jeg husker det. Det en sånn evig liksom sånn... mareritt jeg har om å glemme liksom, teksten og sånn, men det skjer jo ikke. Da. Nei. Men også, nei, prøver jeg liksom bare Jeg har noen sånne ting jeg sier til meg selv Før jeg skal på, liksom Og det liksom at nå må du være liksom Til stede Lek deg Og så gå igjen med en sånn settliste, ikke sant Med de forskjellige bolkene Så ser jeg liksom, ok, der skal du være sånn, der skal du være sånn, der skal du være sånn Prøv å fortelle meg selv det da Vær liksom, der kan du være rapp liksom, Prøv å være snappy, liksom typisk stand-upper Der må du være litt sånn Sår, ekte ja, Litt annerledes, ikke sant Ja. Ja, for det finnes vel en sånn, altså det tipper jeg med, det driver jo vi med også, den der, hva heter det for noe, rytmeskift og det, og, altså, ja. Den scenen der må gå fort, for det den mellomscenen, og så kan du ta deg tid I neste, og så kan du, men så må du opp igjen, altså hele veien så har man jo den dramaturgien da, ja. I det man gjør. Absolutt, ja. Og det har man masse av, og ja, helt klart I den forestillingen jeg spiller nå altså. Ja. Og så det jo noen sånne, det er faktisk ett parti der som jeg får at ikke helt har skjønt hvordan fungerer best. Og det utrolig fascinerende. Og jeg nå vi kommet dit at jeg, en periode jeg synes det var litt frustrerende, men nå tenker jeg at noe som sier det gøy. Ja. For det noen ganger har fått til å fungere sånn skikkelig bra, så noen andre ganger så liksom, nei, de skjønte ikke helt det. Så tror jeg på sporet liksom sånn cirka hvordan det skal være. Og da er det kanskje tilbake det litt utenpå seg selv, for noen ganger så har jeg fremført det som en sånn ordentlig, sånn veldig vitsete. Ja. Prøvde å liksom bare... Det punchline liksom ja. Så jeg skjønte etter hvert at det ikke en sånn Det ikke en punchline tekst Det må bare komme fra deg ja. Det må bare komme fra hodet ditt ja. Som kåler med disse tankene For det veldig personlig tekst da. Ja. Ja. Men er det sånn at du da hver kveld tenker Hvis jeg prøver litt sånn ja. Ja, nettopp ja. Ja, da det sånn Når jeg kommer til den Så jeg sånn, tenkte jeg nå må du prøve sånn Og, liksom, sånn, og så ja. Ser vi hvordan det da Ja. Men er det altså jeg innbiller meg at hvordan showet blir veldig avhengig av publikum altså
Ja. Sånn, til en litt ekstrem grad kanskje, eller altså? Ja, det er jo det. Ja. Og så er det jo, ja. Så det er jo, jeg har tenkt en del ganger at det er jo veldig ofte sånn at den latteren du får liksom i de første 5 minuttene på en måte, den sier noe om sånn cirka hvordan stemningen blir på den forestillingen, ja. I en eller annen grad, ikke sant? Ja. Hvis det er liksom, det er kok der, ja. For du bygger det gjerne litt bedre, ikke sant, utover forestillingen, men da kommer det til å bli veldig bra. Er det ganske lavt der, så kommer det til å bli ok, liksom, ja. med latter i salen. Ja. Men nå er det jo sånn at eller jeg prøver i hvert fall å tenke at det er ikke alltid at sånn kokstemning er det beste. Eller jeg synes ikke det i hvert fall. Stand-up kan jo være sånn veldig sånn folk er på fylla på fest, ikke sant? Ja. Mens jeg går jo litt vekk fra og synes det egentlig er det beste. Mm. Jeg liker jo veldig godt å spille torsdagsforestilling, torsdag klokka 7, liksom. Ja. Hvor det er litt roligere, hvor de helt åpenbart lytter mer til det jeg sier. Ja. Enn når de liksom vil høre de drøyeste vitsene, som jeg ikke har så mange av. Men, ja, nettopp. Ja. Ja. Men det er jo utifra hva man liker. Da. Ja. Nå er jeg også, rett og slett mellom oss, så trekker jeg litt eldre publikum. Og det må ha noe med at jeg blir eldre. Men det er ikke bare at de er liksom på min alder. Nei. Det kommer rett og slett sånn gamlinger for showen min. Ja. Ja. Og det er jo noe søtt og hyggelig med det også. Ja. Jeg ser ut der, sitter alltid noen med grått hår som bestemmer seg. Jeg synes det er koselig. Ja, ja. Ja, det, altså, er ikke det? Det er vel en naturlig utvikling det da? Ja, det er vel det liksom, ja. På en eller annen måte. På en eller annen måte. Og så er det selvfølgelig tematikken jeg snakker om i siste showet litt sånn. Treffer kanskje eldre litt mer. Ja, men man kan jo ikke, altså, det er en del ting man, jeg merker jo den alderen med sånn, det er vel en del ting som, altså man kan ikke rappe for eksempel, altså det er en del ting man ikke kan holde på med liksom. Man kan ikke rappe lenger, det er så uaktuelt å gjøre det. Skal ikke rappes i det hele tatt. Nei, kan knapt det, altså, danse, altså, det er, ja. Det er, ja, det er, ja. Nei, det blir litt sånn, ikke, altså. Nei, det blir vel litt sånn patetisk da, eller et eller annet, jeg vet ikke. Ja, ja. Ja. Men man får jo noen andre ting. Man får jo liksom, man kan jo snakke om ting, er du 25 liksom, så er det jo begrenset hvor mye folk lytter til deg hvis du kommer med et eller annet, prøver å si noe om livet liksom. Ja, så tenker ja. Jo alle bare du har ikke begynt nei, på livet. Ja. Ja, for jeg liker veldig godt den, altså, en slags sånn tyngde liksom. Ja, det som kommer noe med at du faktisk har vært her noen år og har litt erfaringer liksom. Ja, og det ser man jo også når man ser på folk som er enda eldre. Ja. At det er sånn, da lytter man jo veldig til det. Ja, man gjør jo det. Ja, ja. Ja, og jeg må jo innrømme at jeg elsker jo å være hun som underviser og disse studentene som sitter og lytter og, oi, ja, det var lurt, ja, hvordan er det jeg skal gjøre det, hva tenker du? Altså, jeg synes det er helt topp å få lov til å liksom, jo, nå skal du høre, altså, når jeg bla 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 bla, jeg synes det er så fint. Ja, det må man da bare innfinne seg med, at det er forskjellige faser. Ja, det er jo det. Men ler folk rundt omkring i Norges land av forskjellige ting? Ja, litt. Er det forskjellig stemning, eller altså forskjellig humor? Sånn jevnt over så er det jo ganske likt. Ja. Som jeg så vidt var inne på i sted, den største forskjellen er jo mellom kvinner og menn. Ja. Er min mening. Gjør jo ganske mye jobber for næringslivet. Ja. Det verste er jo homogene grupper av menn, okay. Særlig i høye stillinger, ja. Hvis de da er samlet liksom, ja. Da manner de seg så opp at det er grusomt, ass. Jeg har hatt noen sånne jobber og tenkt på, i dag kommer det til å bli knallhart. Og det blir knallhart liksom. Men er det bare ingen respons, eller er det... Ja, nei, det kan være litt lav respons, ja. De har jo også mye mer ære enn damer ofte. Så de er opptatt av å ikke le på feil sted, opptatt av å holde maska for seg selv, da. Ja. Mens det er alltid bra bare for å dytte inn noen damer, så hjelper det, for de vil jo ikke være dølle over de damene. Nei. Så da blir det bedre med en gang. Ja. Ja.
Så det den største forskjellen altså. Få inn nok damer, det viktig. Ja, nettopp. Ja, for de lettere da? Eller? Det lettere, altså, de liksom. De lever seg mer inn i det. Ja. Det mye mer fantasi. Ja. Så lever, de ser de bildene. Jeg ser for meg, ofte ser på noen menn som sitter der sånn, det her stemmer jo ikke liksom. Ikke, liksom, det her, den robot så kan jo ikke gå så, liksom, der, de ikke til, ja, det er ikke bare tull. Det er bare tull, ja. Jeg later som igjen. Kan du ikke liksom, ja, vær med på leken. Ja. Ja. Ja, det, ja. Nei, det er en stor forskjell. Men rundt omkring i landet så er det også litt forskjellig, ja. Men det kommer nok også litt, av, litt utifra hvor jeg er fra, tror jeg. Ja. Jeg opp opplever kanskje, jeg bare for å ha sagt, det er storkosme overalt, men jeg, ja, ja, opplever vel at kanskje vestlendinger er litt mer sånn skeptiske til Oslo-folk. Ja, nettopp. Ja, ja. Gjør det. Ja. At de liksom er litt mer sånn, vi får se liksom, hva, ja, han har å komme med, han der. Ja. ja. Som kommer fra Oslo. Ja. Ja. Føler at holdningen er litt mer sånn, men i Nord-Norge er det jo ikke sånn. Nei. Der føler jeg mer stemningen er sånn, at så kult at du gadd å komme liksom, ja, at du tok, ja, ja, turen helt hit, ja, ja. Kjør på liksom, ja, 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 ja. Og det er blitt hentet liksom, av noen i familien til kultursjefen på flyplassen og sånn, ikke sant? Det, ja, er liksom alle kluter til, ja. Så de er mer sånn fornøyde med at man kommer, ja. Ja. Så ja, og så har jeg, som er fra Østland, sånn, mitt område her i Sørland og sånn, så, mens Stavanger og Bergen er jo veldig glad i sine egne. Det er moro å komme dit, altså. Men de elsker sine egne. Det er, ja, helt uoppnåelig nivå for oss, ja, som er fra Oslo. Ja. Ja, men jeg husker når jeg skulle spille hovedrollen i musikal i Bergen, så var det sånn, åh, dere burde ha ansatt altså Kråkevik eller Kyrkjebø, ja, ja, ja. Fordi det hadde jo vært fulle hus, vet. Ja. Fordi jeg var ikke populær i Bergen liksom. Altså, jeg har liksom ingen, nei, jeg har ikke noe bestforeldre fra Bergen. Jeg har liksom ingenting i Bergen å komme med, altså. Det er sånn, de hadde lyst til, har du ikke noe liksom? Jeg bare, nei. Har du et eller annet vi kan si til avisa? Ja, ja, som gjør at du er forankret i Bergen. Du, ja, synes Bergen er vakker. Ja, Bergen er Bergens vakreste byen, ja. Det kan vi kanskje bruke, altså, det, er litt, det er litt sånn, altså. Det er litt sånn. Men jeg merket også, når jeg var på turné etter Himmelblå, så var det, da var det veldig god stemning. For da hadde jeg liksom, hadde vært så nylig mye på TV. Og, ja, da var liksom alt sånn Trøndelag og Nord-Norge og liksom, og nedover, og også egentlig for så vidt Oslo-området og liksom, liksom Sørlandet. Men Vestlandet, det var ikke så. Nei. Ja, det var liksom, nei, ikke sant? De var ikke så, ja, det var liksom sånn halvfulle saler, og det var liksom ikke så, ja, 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 stas, nei, der. Nei, det var Trøndelag også veldig bra. Trøndelag, det var jeg nå i vår. Det, ja, var kjempegøy. Ja. Ja. Ja, nei, det er. Og så synes jeg også, jeg opplevde at jeg synes de lo av litt forskjellige ting liksom. Ja, de gjør det. Ja. Og så glemmer man jo, det merker jeg nok litt mer i det forrige show, for dette showet har ikke så mye. Altså det forrige showet hadde litt mer sånn, hva skal man si, samfunnssatire på litt sånn aktuelle ting. Kall det gjerne nymotens ting da. Og da merker man jo at det er jo litt fordomsfullt, men det stemmer litt også, at det tar litt tid før trendene brer seg, ja, helt ut der på, ja, en måte. Rett og slett da, ja. Det er litt annerledes da, i de store byene. Det gjelder ikke i Bergen sånn selvfølgelig, men altså litt små steder så er det liksom, ja. Jeg husker jeg snakket om supermat liksom, den gangen, ja, det var liksom noen bygder som liksom helt åpenbart ikke hadde noen veldig forhold til. Hva er det, hva er det? Super, er det er noen, spesielt god, ja, mat? Ja, nå er det noen pulver for, sier han. Er det, ja, siste mat i pulver? Altså, ja, ja, nettopp, ja. Ja. Så det skal man jo liksom, ja. Det er jo mye av den humor som går på de litt mindre scenene i Oslo, ikke sant? Som ikke, vi som turnerer mye skjønner at det er for smalt der ute da. Ja. Du må være litt sånn, litt breiere. Jeg blir sikkert sett på som en folkelig komiker, og sikkert, ja, har noen lav kredd i det enkelte Oslo-miljøet, men når man reiser rundt til Norge, så er det en fordel. Ja. Ja. Ja, fordi det er, altså jeg er oppvokst med veldig, veldig hard, det var så hardt når jeg, ironi, altså Harald Eia og gjengen liksom, ja, det var så hardt, ja.
fordi alt skulle køddes med. Alt var liksom teit og herregud og, og ingenting. Altså vi skulle egentlig ikke ta noe alvorlig. Jeg husker jeg gikk ut på byen og møtte disse kule folka. Og så visste jeg aldri om de løy eller snakket sant eller prøvde å drite meg ut eller. Så jeg måtte alltid, jeg hadde sånn halvsmil, sånn jeg kan gå begge veier. Jeg kan late som jeg tror på deg. Og hvis jeg skjønner at du faktisk snakker sant, så kan jeg fort få de foldene som altså da blir ansiktet mitt litt roligere. Ja, eller så kan jeg veldig fort le, for jeg ligger midt imellom her nå. Ja. Sånn i tilfelle liksom. Utrolig bra taktikk. Det var, jeg bare litt avventende. Ja. La oss se hva som skjer. Ja, hvilken vei skal vi her nå? Ja, ja, ja. Og så var det ofte man kunne liksom fortelle lange historier som altså, ingen grunn til at det ikke skulle ha vært sant, men så var det da veldig gøy når det bare var kødd, ikke sant? Sånn, ja, ja, ja. Hvordan skal du håndtere det miljøet? Og vi kunne, altså fortsatt så sliter jeg med å kunne danse uten å tulle. Altså jeg klarer jo ikke å danse på alvor, for eksempel. Nei. Det går ikke an. Det er bare å glemme. Det er jo ikke mulig. Det må tulles. Alt skal tulles. Det skal være ironi på all danse. Ja, selvfølgelig. Danser aldri uironisk. Nei, det er flaut det. Det går ikke an. Ja, det går ikke an. Nei, det går virkelig ikke an. Nei, det går, nei faktisk ikke. Nei så det er, og som skuespiller da, når du skulle gjøre sånne alvorlige ting, og jeg elsker deg og sånn, herregud, når du har ironien i huet, så er det sånn, den replikken er litt vanskelig å si på ekte da. Så det var veldig sånn, hardt. Altså, ja. Men altså, hvordan opplever du, hvordan er liksom humor? altså, man snakker jo om at det er så utrolig mye sånn vanskeligere nå, for det er så mye man ikke kan tulle med og sånn. Ja. Men opplever du også det? Eller? Ja, altså, det er jo en klar trend det. Ja. Og folk blir jo fortere krenka. Fortere krenka. Det har jeg også nevnt også i showen mitt for så vidt også. Ja. Og det er veldig sånn det som er gøy og bra nå er at det har bredd om seg. Det at folk blir fort krenka og sånn. For det er typisk sånn som kan det er en debatt som kan starte i et P2-program, ikke sant? Mm. Og så er det ikke så mange som er bevisst på det. Men sånn er det ikke. Folk er ganske, det opplever jeg at det er mer og mer bevisst, og det tenker jeg at det er bra, fordi det kommer nok også til å hjelpe til at det ikke blir så ille som det blir. Ja. Eller har vært da. Ja. At folk liksom er sånn, nå ble du, og du blir krenket av det, eller sånn. Ja. Hvis alle er bevisst på det, så tror jeg kanskje ikke folk blir så krenka som man har blitt en periode nå da. Nei. Det er i hvert fall lov å håpe kanskje fordi det har jo vært litt mye av det. Og folk blir jo krenka på andre sine vegne det. Ja, det er nesten litt enda vanskeligere. Jeg har en tekst en stand-up tekst om ingen grenser som jeg har hatt i mange år. Det kan jeg ta kritikk på, at jeg har brukt den litt mye. Men ellers så tar jeg ikke kritikk på den. Men den er i hvert fall liksom, i starten jeg hadde den, så var det mye mindre avventende stemning på den. Der kan det være nå litt mer avventende. Mm-hmm. For jeg tøyser med deltakerne, ikke sant? De funksjonsnedsatte. Mm-hmm. Gjort på en ordentlig måte, synes jeg. Mm-hmm. Mens der har jeg jo fått tilbakemeldinger, og det var jo bare noe par år siden eller noe, på at folk da synes at det var ikke greit. Liksom. Det var jeg som skrev, jeg likte showet ditt frem til den teksten der. Man tuller ikke med det. Nei. Og så gjorde jeg den nå i vinter senest. Jeg har gjort den to ganger på Ridderrennet på Beitostølen, som jo er da konkurranse for funksjonsnedsatte. Samling der oppe for dem. Folk sitter i salen med alt mulig av lidelser og, ja. Og det funker som er kul liksom. Ingen tilbakemeldinger da. Nei. Men hun på vegne av så synes hun det var for hardt da. Og det er jo et problem. For hvis du, og særlig hvis du gjør det mye, hvis du skal gå ut og bli krenket på vegne av alle hele tiden, da blir det veldig slitsomt. Ja. Langt lærer til å blekke det. Ja. Så det har forandret seg litt grann, altså. Ja. Jeg har et kort parti også nå om religion. Jeg merker jo på måten jeg går inn i det. At, liksom, at folk liksom, folk er veldig usikre på hvor skal han nå liksom. Ja. Ja. Lander han denne trygt eller blir det vanskelig? Ja, ja nettopp. Ja, for, altså, jeg har lyst til å se det. Har du sett det siste showet til Ricky Gervais? Nei. Jeg har bare hørt at det er så bra på Netflix. Ja, hvis ingen har sett det, så kan vi kanskje ikke vise å snakke om det. Nei, ja. Men da har jeg fått inntrykk av at han beveger seg farlig nær mye, men klarer å lande det da. Så, ja, ja. For det er noe med, altså, det der som man sier at altså, det å bli ekskludert fra, bli tullet med, og er heller ikke noe bra ting. Altså, for det er jo det jeg har tenkt der. Og det tenkte jeg helt bevisst
fra starten av, ikke sant, at og den gangen jeg lagde den teksten, så hadde jeg også noen tekster om Paradise Hotel, liksom. Ja, ja. Som ikke har nå, men da tenker jeg liksom at okay, det jo TV-programmer her. Man på TV. Ja. Det jo ja. Typisk et univers for en stand-up-komiker da. Mm. Og det jo mye slemmere for meg å tenke at nei, de kan vi ikke tulle med. Mm. Ikke sant? De setter vi til side. Mm. Men jeg kan tulle med alle andre. Mm. Det synes jeg er vondt ja, det å gjøre. Nesten, ja, ja, ja. Fordi da ekskluderer dem fra mitt univers liksom. Ja. Nei, de må vi spesialbehandle. Ja. Jeg synes det helt grusomt å gjøre. Ja. Så, ja, så lenge man liksom behandler de med respekt da. Og den virkelig tøy, altså hvis du analyserer den teksten så den virkelig, det bare, det en tegneserie i verden liksom. Ja, jeg beskriver det her, så det liksom det går ikke an å tenke at det vondt da. Nei. For det skal man jo ikke gjøre, ikke sant? Nei. Vise respekt da. Ja. Mm. Nei, for var det en som hadde Tore Sagen hadde jo stand-up-show nå ja. Også. Han fikk vel også litt sånn kritikk for at han var blitt for folkelig eller et eller annet. Ja, ja. Jeg tror han snakket om det i Papaya, skjønner vi, jeg hører ja. På den. Ja, ja. Jeg synes det så gøy. Han tøysa mye, men han fikk slogene folkelig, men likevel veldig drøyt eller noe. Ja, det, ja. Ja, han tøysa mye med, altså hva skal man gjøre liksom? Altså, ja. At først hadde han fått kritikk på at han hadde vært for drøy forrige gangen, altså, og nå var det for, altså, hvordan gjør jeg dette? Hva riktig liksom? Ikke sant, ja. Nei, den vanskelig altså ja. Jeg har jo lest meg opp på jeg lurer på hvordan i all verden du ramlet inn. Kan vi ta en liten runde på det? Hvordan du ramlet inn i dette universet? For det var jo ikke så selvfølgelig i starten der, kanskje. Nei, virkelig ikke. Nei? Nei, virkelig ikke altså. Jeg var jo idrettsgutt liksom. Ja. Skulle drev aktivt med løping og satsa på det og sånn. Men så jeg fikk kyssesyken og da gikk det dårlig. Så da ble jeg med i teatret. Som du snakket om, jeg snakket om. Ja, nettopp, ja. Jeg spilte der et år. Ja. Og så prøvde jeg meg på noen stand-up-scener. Og gikk på noen. Men var du sånn morsom i klassen? Og, nei, og jeg var litt på ungdomsskolen, så jeg synes det var litt sånn gøy å være morsom. Husker at når det var mulig å skrive kosseri som stiloppgave, ja. Valgte alltid det. For nettopp. Det kunne være gøy alt. Ja. Så der lå det jo et eller annet ja. Men så på videregående ekstremt seriøs på det idrettsgreiene. Veldig, veldig seriøs på det ja. Så da var det litt på fritida kanskje. Aktiv organisasjon der det var mulig å leke seg litt da. Ja. Der gikk jeg på mitt første stand-up-kurs og sånn ja. Og så prøvde jeg. Hva lærer man på stand-up-kurs? Nei, da lærte vi bare å skrive liksom, tekster da. Ok. Ja, hvordan hvilke virkemidler, hva som blir morsomt med overdrivelser og parodi og imitasjon og alle de forskjellige, liksom, hva er dette? Ja. Og fikk jo da prøve å fremføre en tekst, ikke minst, ikke sant? Og så prøvde jeg meg da, det år samme år som jeg skulle spille på de amatørscenene i Oslo da. Ja. Ja. Og det er jo der veldig mange begynner, reiste i komikerklubb, Jonny Kristiansen, som ikke er sant? En levende legende innen norsk stand-up. Ja, virkelig. Intet mindre, altså. Og legende har jo blitt et utslitt uttrykk som brukes for ofte, men Jonny er en levende legende. Mm. Han har jo bare sett alle begynner, liksom. Alle har begynt der, og gått videre, og noen har selvfølgelig forsvinnet. Altså, da begynte jeg der, og så holdt jeg på i to år, da jeg var ganske dårlig. Men hvor var det dere, var det på Josefine? Eller? Nei, da var det på Lille i Bygde Allé. Kjelleren på et sted ja. Som heter Lille der. Nettopp. Det var der, og så etter hvert kom datteren til Hagen. Ja. Prøverøret på datteren til Hagen, hvor det fortsatt er stand-up i andre etasje. Ja. Så man skal være sånn scene hvor man tester nye tekster og nykommere for å prøve seg og sånn. Ja. Den kom etter hvert da. Ja. Var det den og ja, så var det kjelleren på et sted oppe i hvor var en karaokeklubb. Ja, det har vært mye rare steder da. Ja. Der altså var det sånn, ja, det har også holdt vi på. Ja. Nei, så fumlet på i et par år da, hvor det var ganske tamt det jeg holdt på med. Og, men var du da sånn målrettet, det er dette jeg skal, liksom? Ja, det var målrettet. Det var ikke noe annet ved siden av. Begynte å studere i Kristiansand, økonomi og administrasjon, slutta etter et halvt år. Oi. For det bare, det gidder jeg ikke. Dette er ikke for meg. Jeg må flytte til Oslo, for jeg må være nærmere stand-up-miljø. Så jeg må opptre oftere. Oi. Det er det som kommer til å få meg bedre da. Ja.
Så da gjorde jeg det, kom inn her og I hvert fall etter hvert kom jeg inn hit Begynte å jobbe som assistent I dramaavdelingen I NRK ja. Som Prodas ja. På Unge Ibsen Og innspillingsassistent på kodenavn Hunter ja, nei. Ja. Ja. Spilte du der? Nei, jeg var ikke med der, nei, ikke med der. Nei. Det hadde jeg husket I tilfelle Kodenavn Hunter, kodenavn Hunter. Ane var med der, Ane var med der Og Kristoffer ja. Joner, Mads Austdal Lærle Gudi ja. Ja, ja. Mange med der mm. Synes jo også det var veldig spennende mm. Og da og Samtidig da så gjorde jeg Mer og mer stand-up da Gjennom 2005 I 2005, starten av 2005 så begynte jeg å knekke koden litt grann. Så ja. Da var det jeg gjorde da begynte å fungere litt bedre Og gjorde masse stand-up parallelt Med den innspillingsassistentjobben Og så når jeg var ferdig med den produksjonen I 2006 da tenkte jeg Ok, jeg prøver å leve av det Så ser vi liksom mm. hvor lenge det går mm. Jeg hadde jobbet meg opp Fordi assistentene på dramaproduksjonen Jobber så mange timer Ja, det ganske mye ja. Ja, det masse jobb mm. Så det året jobbet jeg Det ikke så mye penger eller? Mye. Nei For man får ikke noe særlig overtid I NRK Man får masse oppspart tid Så jeg hadde lønn sånn 6 uker etter vi var ferdig ja, Så jeg tenkte Ok, det holder jo i hvert fall en stund her ja. Så jeg legger meg opp litt også nå Så går det et par måneder liksom Ja, det gøy ja. Og så tenkte jeg Jeg får bare se ja. Hvor lenge det går Og det har gått siden da Jeg har gjort noen sånne Noe tekstskriving og sånt Men jeg har liksom levd av humor Baserte ting etter det da ja. Ja. Og da tenkte jeg at liksom, det på høy tid Nå tenker jeg at jeg var dritung Jeg var 23 år Og kastet meg ut I det ja, Det altså, det er vel Jeg synes det høres veldig modig ut da Liksom hvis du ikke, ja. Hvis du ikke kjenner noen I miljøet Eller altså, at man bare Jeg drar til Oslo, jeg bare gjør og må... Ja, man blir jo kjent hvordan, med flere og flere Hvordan kom du det? Altså, bare sånn banke på døra og hei og, altså, hvordan... Ja, man må jo bare Ettersom man på flere og flere kvelder Så blir man jo kjent med ja, folk, ikke sant? Ja, det gjør man jo sikkert ja, Og så ble man jo litt som et miljø Og så kom man inn, var mye på Kristian ja. Kvart Ja, det husker Det var jo det var der Stand Norge var det I den tiden, ikke sant? Ja. Og det var jo der de store komikerne var Så man hadde en sånn kjempedrøm Mm. Om å få oppdre på Kristian Kvart få en sånn, Det var noen nykommere som kom dit De beste fra Lille og sånn Fikk jo komme dit, ikke sant? Og det var på en måte det store målet Jeg husker det var veldig stas å henge der Og hilse på de her store gutta etter hvert liksom, Og være på jobb med de Jon Skau og Golden Og de som Jonas Rønning Ikke sant? De der, som var I miljøet da Ja Og, så, og det, jeg rakk faktisk En eller to opptredende på Kristian Kvart Før det ble, latter ble etablert da. Da ble det flyttet til dit da. Ja Så Ja, og så begynte jeg å være der da. Mm. Ja. Ja, da har du hatt en drive ass. Du har jo det som bare Jeg hadde en veldig drive der ass. Ja, som er var, din egen liksom som bare ja, jeg var helt var veldig, Jeg takket ja til alt jeg jobber Nettopp ja, bare, Og det bestemte jeg meg for liksom. Mm. Bare si ja uansett liksom. Mm. Jeg har tenkt på en ting I ettertid som var, det var mens jeg var Det var vel under Unge Ibsen tror jeg Da fikk jeg faktisk Da var jeg på prøvefilming til en reklamefilm ja. For SAS ja. Og den rollen fikk jeg tilbud om Det var opptak en helg I Barcelona Paul Slettaune var regissør Ja Og jeg takket nei Fordi jeg takket ja til en stand-up jobb På Skjold Leir I Indre Troms Og jeg tørte ikke å si til Stand-up Norge At kan dere finne en annen For jeg har fått tilbud om denne nei. Reklamefilmen I Barcelona Som jeg tenkte Nå tenker jeg hvorfor gjorde du ikke det Det hadde vært dritfett Ja, du tjente masse mer penger sikkert Mye mer penger Er du gæren? Det var jo liksom 10 ganger Vet alt Og Paul Slettaune er jo en Ganske god regissør God regissør Ja, liksom. vil jeg si Ja, så det hadde liksom vært en kjempeerfaring Men det tørte jeg ikke liksom For da har jeg endelig fått en oppvarmerjobb via den da ja. Så tenkte jeg den må jeg ta liksom Ja, nettopp Fordi det var jo liksom Det var det jeg var den veien jeg skulle da Ja, du vil vel ikke svikte dem da Eller, altså, jeg, eller at de neste gang ikke velger deg fordi... Ikke sant, jeg gidder ikke å ringe ja, han liksom han For han prioriterer reklamefilmer ja, I Barcelona ja. Det ville de jo skjønt Ja, selvfølgelig ville de skjønt sagt, ja, Men herregud, selvfølgelig skal du gjøre det. Gjør det Vi sender da. Edvard Solteis Det er jo null stress Ja, det er Men er du veldig sånn pliktoppfyllende liksom? Ja, jeg nok litt pliktoppfyllende Jeg nok det altså Ja
Så jeg takket ja til noe, så, da så gjør du det, blir liksom. Det sånn. Ja. Ja, det kommer tidsnok, og du gjør det du skal. Ja, jeg prøver det, altså. Ja, ja nettopp. Er det ensomt? Når du er ute, eller har du med deg noen folk? Eller, altså, denne forestillingen har jeg ikke med meg noen. Nei. Vi bruker lokale lydteknikere. På husene til og med. Ja. Så jeg reiser helt alene rundt. Ja. Og det jeg ville ha det sånn selv da. For det gjør jo reiselogistikken ekstremt enkel selvfølgelig. Men man kan jo føle jo innimellom hvis det går lange perioder at man jobber litt mer alene, for jeg gjør jo så mye, alle eventer gjør jeg jo stort sett alene. Ja. Der møter man selvfølgelig folk på eventet da. Ja. Men man er jo litt sånn, man får jo sin egen bakrom og så er det på og så. Ja. Ja. Så i fjor høst og det og også liksom spilte spanske flue, ikke sant? Synes det var kjempegøy. Og i fjor høst spilte julestjerna. Synes det var dritgøy liksom. For da var jeg på turné parallelt med mitt show, ikke sant? Helt alene. Ja. Kom ned der, svær gjeng. Ja, ikke bare foran, gøy. Men det var masse hyggelige folk bak kamera også. Jeg elsker den gjengen. Jeg synes det er bra. Vi var masse på Christiana Teater og filmet der, så var liksom ble vårt sted i tillegg. Jeg var her igjen liksom. Ja. Og sitte og prate de dagene gikk så fort. Jeg elsker det. Drikke kaffe og skravle med kolleger hele dagen. Jeg synes det er så det. Ja. Det er liksom, plutselig så er det en annen som spør han, har det blitt veldig mye venting på dere? Det går bra. Ja, det er ikke noe stress. Eller hvertfall hvis du får liksom Dennis Storøy sitter der og så, som jeg jo ikke kjente så godt, men som igjen er en kjempefyr. Ja, virkelig. Dritgøy å sitte og prate med han. Ja. Han har jo opplevd og gjort alt mulig liksom. Ja. Ja, fordi altså, jeg har vært på sånn jeg hadde sånn bohusturné hvor jeg skulle altså, underholde for sånn damenes dag eller noe sånt. Veldig kjønnende, jeg vet ikke hvorfor det var. Det var sånn, de hadde sånn åpning av nye varer eller et eller annet. Hvor jeg drev og turnerte rundt alene da. Og det, når du liksom kom og landet med fly da, i Lofoten var kanskje ekstra ille, for det var så innmari vakkert. Og jeg var sånn alene med å oppleve det. Jeg var sånn, jeg skulle ønske noen var her sammen med meg nå, fordi det er så utrolig fint. Men jeg prøvde å ta noen sånne bilder og bare, det blir ikke det samme. Men det der å komme på en litt sånn kjipt hotellrom og bare, ja da er det 5 timer til jeg skal, er det noe mat? Altså det er en rar greie liksom. Ja, og det kan jo, det er en rar greie. Og den følelsen kan jo være veldig sånn, det kan jo være både positivt og negativt. Fordi det, følelsen etter en forestilling, den, det her er jo jeg, der kan jeg være litt sånn selvkritisk, eller jeg kan være veldig selvkritisk da. Ja. Så det, og det er ikke alltid det stemmer overens med publikum. Nei. Hverken den ene eller andre. Nei, og du føler på noe som sikkert, altså de er superhappy, og så driver du og slår deg selv med. Ja, der kan jeg være litt sånn streng mot meg selv. Altså, jeg har litt sånn følelse at, ah, i dag var jeg liksom, for jeg blir alltid litt sånn sur, så jeg vet at jeg er bedre liksom. Ja. Og da kan det jo være litt sånn trått å gå på hotellrommet alene liksom. Og det er også litt andre veien hvis man spilte en forestilling med fantastisk stemning og du kjenner at i dag så leverte jeg dette showet sånn som det skal gjøres liksom. Nå er jeg fornøyd, og så går jeg på hotellrommet og så er det sånn, ja, her er det ingen. Nei. Her er det bare meg. Netflix her, da, eller? Ja, det er ikke vanskelig å dele. Du får ikke delt den følelsen med noen. Nei. Det er litt sånn, det er litt rart altså. Ja, det er ja, det ser jeg for meg liksom. Ja, det var i Stavanger. Det var nå i vår, det var i Stavanger. Og da spilte Bård og Atle i Stavanger, og Jonas Bergland. Så plutselig gikk man ut etterpå og snakket med dem. Da tenkte jeg etterpå, dette er jo drithyggelig etter forestilling. Ja, liksom. Ja. Få utløp for alle, prate litt. Og, ja, det er veldig. Jeg hadde det, altså sist jeg gjorde Michelin-guiden i fjor. Ja. Da var det også sånn, da har du liksom, du har hatt nerver, og det er så mye greier, og så er det bare ut i, ut i verden, det ble dette, altså, det er så tomhetsfølelse etterpå. Det sånn, ja, det er helt merkelig. Da har jeg gjort det. Merkelig. Det gikk jo bra. Jeg var jo nervøs, men jeg klarte jo å levere, ja. Og så er det og du ferdig. Du spiller jo forestillinger, ikke sant, i Oslo, og her man bor da, og det er liksom, kanskje stående applaus, det er applaus lenge, man bukker, og det er liksom, du har stått der foran alle sammen og fått all denne hylsen, så går du på bussen hjem, og så sitter du på bussen sånn,
stod jeg akkurat I en sal og fikk masse applaus. Det virker veldig fjernt nå liksom. Nå stopper vi på stoppet, her skal han på. Det ikke mer enn det. Nei, det ikke det. Nei, det litt sånn. Det er sånne øyeblikk, så oi, da det borte. Og så det borte. Husch. Nå det liksom, det, nå det videre. Ja. Ja. Ja, nei, det altså, sånn som den forestillingen nå, så vi har to forestillinger til med disse studentene mine, og man har jobbet så lenge og så intenst for å få dette opp å stå, og så finnes det ikke mer, liksom. Nei. Det er jo ikke filmet, det borte. Ja. Det finnes opp I hodene til folk, kanskje. Ja, det det. Ja, det så merkelig, ass. Det en rar greie, ass. Ja, ja, ja. Og det gjør det jo litt vakkert på en eller annen måte også, da, hvis man har lyst til å se det sånn, og Absolutt. Det har jeg jo sikkert. Ja, ja. At det liksom sånn, det det øyeblikket her nå, det der. Ja, ja. Og så det... sier man liksom, reiser man rundt på turnéen og spiller, kjempegøy liksom, og så sier de sånn, ja, du må komme tilbake med neste forestilling, da. Så tenker jeg sånn, det må jeg klare mye jobb det eller? For jeg kan komme hit neste år liksom. Det flere år til. Jeg skal spille ferdig denne, og så skal jeg skrive en ny, det tar 2 år, så skal jeg ha premiere I Oslo, så skal jeg komme hit. Det masse som skal skje mellom der. Ja, ja. Ja, ja, bare kom, ja, ja. Bare kom tilbake liksom, ja, ja, ja. Som jeg kan ta. Med helt nye ting, ja, ja, ja. Kan du ikke bare gjøre det? Ja, shit, nei, det en rar greie. Ja. Oi, oi, oi. Yes. Skal vi si takk for I dag, eller? Ja, det kan vi godt gjøre. Jeg har sikkert sittet og pratet lenge. Jeg husker ikke hva jeg har sagt og ikke sagt, ja. Nei, det gjør jo som regel ikke jeg, heller. Nei. Jeg tror det har gått bra. Det kjempegøy å prate om det man jobber med. Ja. Ja, det ikke det? Jo, ja, det dritgøy. Ja. Fordi dette jo liksom hverdagen, og ja. Da holder man på med hele tiden. Ja. Ja. Yes. Da skal vi si takk for I dag, da. Vi sier takk for I dag. Ja, det føltes. Tusen takk for at vi kom. Bråstopp. Ja, tusen takk for at du kom. Ja. Takk skal du ha. Lykke til med turné og... Du, hva skal du I sommer? Skal du gjøre noe gøy? Først så skal jeg ha masse fri, og så skal jeg spille et par forestillinger I Tønsberg bare. Nettopp. Ja. På Papyruset? Nei, ikke. Nei, på Nei. Oseberg Kulturhus. Nettopp. Og så skal jeg bare lade opp til høsten, så kommer det å bli kjempe mye reising og spilling. Og... Det blir kjempegøy. Ja. Lykke til med det. Takk. Yes. Ha det. Ha det. Escape Pod.